I denne videoen skal jeg gi deg en forklaring på hvordan vi deler inn etasjer, og hvordan vi tegner trapper for innekart, ifølge Isinom. Det er nemlig ikke lett å vite hva vi skal gjøre med alle disse trappene. Noen går opp, og noen går ned, og noen har en liten mellomstasjon som vi kaller repo. Vi skal se på disse trappene sammen i denne videoen. For å kunne forklare bedre, så har vi laget en liten Lego-modell med trapper. Trappene i Lego-modellen er laget i de fargene som de skal tegnes på kartet. Det gjør det kanskje enklere å forstå. I tillegg har vi satt inn noen personer som kan illustrere hvorfor det går an eller ikke går an å løpe under en trapp. Og så skal vi se på hvorfor det kan lønne seg å starte ovenifra når vi skal tegne trapper, og på den måten unngå masse rare problemer. La oss komme i gang. Det er kanskje enklere hvis vi stopper denne rotasjonen av Lego-modellen og ser på et bilde i stedet. Så skal vi prøve å tegne opp hvor etasjeskillene går hen. Da blir det lettere å forstå. Vi kan bruke fargeskille i trappene som en liten hjelp her, og tegne noen linjer. Og så setter vi på hva som er første, andre og tredje etasje. Vi kan jo ta og utvide linjene så vi ser det fullt ut, for de to første linjene vi har tegnet det er faktisk samme etasje. Vi hekter dem sammen. Hvis vi nå tenker oss at vi ser ned, sånn som den lille figuren på toppen av trappa, han med rød genser, så ser vi at trappa ned, den går ned, og så inkluderer den repoet og bitte litt til, som fortsatt er blått. Hvorfor i all verden det? Hvis vi nå snur og ser modellen fra den andre siden, så ser vi at under det repoet, der er det en dør. Og dersom det repoet hadde hørt til etasjen nede, altså første etasje, så ville repoet vært rødt. Og da kunne vi ikke tegne på den døra, for da hadde ikke det vært plass til på arket. Så hvis vi hekter repoet på etasjen over, så kan vi da også tegne det som eventuelt da finnes under repoet, uten at vi får masse problemer. Det er grunnen til at vi ønsker å tegne trappene sett ovenifra, altså at repoer hektes på etasjen over. Hvis vi nå går tilbake igjen til den lille videoen, så kan vi snurre bort på andre siden av kartet. Og der ser vi jenta som er ute og går. Hun passer inn under trappa, men der hvor det er rødt, der har hun ikke plass til å stå. Det skal være ståhøyde der man skal løpe, ellers så får de ikke lov til å være med på kartet. Nå er nok kanskje denne Lego-figuren litt stor sett i forhold til det vi har laget, men den illustrerer likevel at vi ikke kan løpe på steder hvor det er for lite takhøyde. Da passer det også fint å hekte det repoet på etasjen over, slik at vi kan bruke det området der nede til å eventuelt tegne andre ting hvis det skulle være plass til å stå der. Og så har vi selvfølgelig laget et lite kart for hver av etasjene, som viser hvordan modellen ser ut etter hvert som vi snurrer den rundt. Begynner med første etasje. Så kikker vi på andre etasje. Og til slutt kan vi ta en titt på tredje etasje, der vi bare har et bitte lite kart. Har du forresten lagt merke til den oransje trappa i andre etasje? Den som bare er 2 trinn. Den er jo hverken rød eller blå, og det er helt med vilje. Det er fordi begge de 2 flatene som nå er sirklet inn, som er andre etasje, de inngår jo i andre etasje, så vi kommer ikke til noen ny etasje ved å gå opp eller ned den lille trappa. Da kan den tegnes med brune trinn på kartet. Når du tegner slike brune trappetrinn, så trenger du ikke å tegne hvert eneste trinn. Det holder at du tegner at det er trinn der, og så på en måte utstrekningen av trappa. Så en brun strek for det første trinnet, og kanskje en for det siste. Og hvis det er veldig mange imellom, så kan du se hvor mange streker du får plass til, men ikke tegne de så tett at man ikke ser hva som er imellom trinnene. Det finnes også et eget symbol som er ferdig trappetrinn, men disse må du passe på å huske å vri, slik at de står 90 grader på der hvor trappa går, hvis den går rett opp da. Så har du kanskje lurt på hva denne rare skrå greia er for noe. Det var et forsøk på å lage en rampe. En rampe som går helt ned eller opp til neste etasje. Disse klossene skulle selvfølgelig vært sånne lange takklosser, men det hadde vi ikke i bunken. Så vi brukte de som vi har brukt her. Ramper, de tegnes på kartet med litt lysere blå eller rød farge, og de blå og røde fargene brukes kun
når rampa fører deg til en ny etasje. Hvis ikke skal du bruke den rampefargen som er den litt dypere brune fargen enn det som er selve gulvfargen. Denne brukes hvis det er en rampe som går opp eller ned internt i samme etasje. Og da kan du velge om du vil sette på en pil for om rampa går opp eller ned. Dette er ikke obligatorisk, og det er heller ikke viktig å vite om rampa går opp eller ned, bare at den er der. Men hva gjør vi da hvis vi har et amfi? Det er jo også en trapp, men der er trappetrinnene veldig store. Som vi ser på bildet her, så er det en vanlig gåtrapp på siden, og så kan man sitte på de store trinnene. Og da tegner vi de store trinnene som brune streker, og den trappa der du kan gå, der tegner vi trappetrinn. Hvis trappa leder til neste etasje, så bruker vi rødt og blått. Hvis ikke, så bruker vi tettere brune trinn der. Noen ganger har vi et amfi med benker og bord. Hvis du skulle tegnet disse benkene eller bordene, så vil du se at kontorlinjen den kommer til å spise opp til mesteparten av utstrekningen på benken eller bordet, fordi den er såpass tykk. Så i stedet for å tegne det, så kan du heller nøye deg med å tegne en såkalt støttevegg, retaining wall som de kaller det på engelsk. Da vil løperne se at de ikke kan løpe på tvers av disse veggene, men de kan se hvor de kan løpe hvis du tegner trapper. Hvis trappene går til neste etasje, så må du bruke rødt og blått, og hvis ikke, så bruker du tettere brune trinn. Ved å bruke disse støtteveggene som indikasjon på at det er noe på de trinnene, så vil du samtidig gi plass til å kunne lese at man kan løpe langs med trappetrinnene, og det kan jo av og til være en fordel. Har du forresten lagt merke til de hvite feltene på kartet? Det betyr at her kan du ikke løpe. Så den delen av for eksempel den nedre etasjen her, som fortsetter i etasjen over, den er da hvit, og vice versa. Noe vi hittil ikke har snakket om, det er rulletrapper. De har faktisk egne symboler, de også. De er litt mørkere enn de vanlige trappene, altså mørkere rød og mørkere blå hvis de går ned. Tenk deg at du står nederst i en rulletrapp, og så viser det seg at begge trappene går opp, akkurat som på bildet her. Men når du ser nærmere etter, så ser du at den som er på venstre side, den ruller nedover, selv om den fysisk peker opp, eller altså kommer ovenfra. Da kan vi sette på en pil som viser fartsretningen på rulletrappa. Dette kan jo ha innvirkning på om du velger å løpe i den trappa. Det kan jo skape litt ekstra motstand, eller ikke. Den fartspila, den er bare nødvendig de gangene rulletrappa ikke ruller i det som er intuitivt ut fra fargen. Altså i dette tilfellet, der den trappa som egentlig peker opp eller går opp, kommer mot deg nedover. Den andre trappa trenger ingen pil. Og så blir det selvsagt motsatt da, når du kommer deg i etasjen over. Da har du brukt litt over 8 minutter på å lære deg å tegne og lese trapper, og så håper jeg dette kan være nyttig til både når du skal tegne kart, og hvis du skal være med på inneløp. Lykke til!